er det din for? Jeg har kjøpt 3 stykker Aglos i bag, sånn 2 bag, 69 kroner per stykk. Det var veldig billig, og jeg tenkte jeg bare skulle se hva jeg får. Jeg vet ikke om jeg kommer til å dele den opp i 3 videoer, siden det er 3 pakker, men vi får se. Da kan vi begynne å ta de tallene. Okay. Jeg begynner med en svarte øverst på toppen. Her var den. Det er så lenge siden jeg har øvd. Okay. Skal vi se. Sånn. Her er en veldig grunn ting. Det var den. Det er den vanlige, solide boksen, som er ganske grei. Og så er det vanlig. Jeg vet ikke om du har sett, hvis du har sett de andre, så kan du, hvis du ikke har sett i hvordan glossyboksfunnet fungerer, så kan jeg bare legge en link til en annen video der jeg har vært litt mer nøyere med å forklare glossyboks. Men vanligvis så pleier det å være et kort. På baksiden står det hva du får, på forsiden er det et eller annet greier. Denne er på engelsk. Confidence is beauty. Makeup and beauty products are not tools meant to make something beautiful. It's only meant to magnify the beauty that already exists. So smile and wing it. Det er glasig. Den var vist på engelsk, men på baksiden står det på norsk. Så det er sikkert bare det de ville si. Men jeg vil ikke se på den hva som står. Jeg vil være overrasket. Så jeg bare åpner det. Sånn. Ser det ut? Jeg ser allerede noe jeg liker. Noe jeg er veldig opptatt av. Dette er en Colgate Max White Expert White. Whiter teeth in 5 days. Jeg er veldig glad i å vite tennene mine, for det er for litt gule. Ja. Så det er jeg veldig spent på å ta denne. Ja, det skal professional design to reverse years of yellowing. Og så, så har vi, jeg er faktisk veldig, wow, dette er sånn her whitening. Dette er bra greier, jeg er veldig glad. Dette er Colgate Max White Expert White. Dette er, jeg tror dette er set eller noe, men i alle fall, dette er sånn toothbrush som er elektrisk, tror jeg. Ja, det er elektrisk, og så er det en sånn her teeth whitener. Så det gleder meg til å prøve ut når jeg har blitt ferdig med en annen Colgate-greie. Men ja, så har vi en minus 417, og jeg fikk en annen ting fra dem, og det var veldig bra. Dette er shampoo. Altså, jeg leser hva som står i det etterpå, for nå er det sånn, ja. Og så har vi en veldig matt mascara, tror jeg. Dette er Emite Makeup Long Lash Waterproof Mascara. Den er veldig matt og fin, så det får vi se hvordan den er. Så har vi enda en Luxury Large Angle Brush. Jeg har en som jeg er veldig, veldig glad i. En sånn der børste som jeg bruker hver dag. Altid når noen finner børsten, så bare kommenterer de hvor myk han er. Men den går sikkert veldig, veldig bra til konturing. Så jeg gleder meg til å bruke den. Kanskje jeg kan få bronzing til å fungere. Det går sikkert an å bruke den til blush eller noe. Det står i hvert fall ikke sånn spesifikke ting. Og til slutt så har vi en hot makeup øynevippe. Det virker ikke så verst. Men det er den typen som sånn, at det er sånn. Så det er sånn, vi får se. Forrige gang jeg fikk en sånn der vippetang, så var jeg ikke så veldig fornøyd med den. Men vi får se hvordan det går. Så skal vi se. Nå vil jeg lese opp ting her. Nå kan vi først begynne med en Emite. Nei, Luxy Beauty. Rose Gold Large Angle Face Brush 504. Den er fantastisk myk og vinklet sminkekos fra Luxy Beauty. Perfekt for skulpturing av ansiktet og påføring av rouge, highlighter, bronzer, sminke,
kosten er 100% vegansk og cruelty-free. Det er veldig bra, for jeg er veldig opptatt av cruelty-free. Sånn. Men jeg føler nå for tiden, sånn, når jeg ser på TV, sånn, så ser jeg alltid produkter som ikke er, sånn som Maybelline, sånn, de er jo ikke dyrevennlige. Sånn. Men de har veldig mange nye ting, men det er bare, har liksom ikke ting jeg prøver. Og så har vi Hot Makeup Eyelash Color, en smidig verktøy for alle lash-holics. Denne vippetangen fra Hot Makeup former og åpner øyeblikket. Resultatet, perfekt bøyde vipper, blink, blink, blink. Jeg skriver hvor mye det, verdien er her. Så bare. Og så har vi... Ja, vi kommer til den. Dette er minus 417 Dead Sea Cosmic LTD. Catchweight Vitamin Mineral Shampoo. Få sunn og mykt hår med en mirakelshampooen som inneholder naturlig aktive ingredienser som energigivende vitaminer, balanserer mineraler fra Dødehavet og unike planteekstrakter. Og så har vi Colgate-greiene. Det er Colgate Max White Expert White tannkrem og Max White tannbørste og whitening pen. En revolusjonerende tannkrem som gir hvitere tenner på 5 dager. Bruker sammen med tannbørste og whitening pen for 3 nyanser hvitere tenner. Puss tenner på før deretter geléen på pennen. Spent. Og så siste, men ikke min. Denne er Emite Artist Lash Mascara. Denne maskaren fra Emite Makeup gir både lengde og definert volym til vippene, men gummibørte for perfekt definisjon og uten klumper. Vannfast formel som er fri for parfyme og fibre. Så det er denne. Jeg er faktisk veldig fornøyd med det jeg fikk. Så det er veldig bra. Nå, denne gangen, så fikk jeg ikke så mye sånn her, sånn som skulle liksom gjøre et eller annet, men nå, det er like greit, for jeg hiver det bare, altså. Men jeg er fornøyd med denne. Jeg er så glad for denne, fordi da blir du overrasket, og så får du nye ting, og så ting du aldri tenker på, du har tenkt å kjøpe, så bare. Nå går vi videre til neste. Dette er neste, den er rosa. Vi kjører den, men jeg får se den. Da har vi en rosa løseboks-pakningen. Og nå vet jo jeg at du kommer ikke til å se noe med jeg bare åpner, og så bare åpner den. Oh, dette må dere se. Det er sikkert veldig tynn boksen, men den var veldig fin. Det er ikke noen vanlig boks. Og... I hvert fall var rosa. Men det her er den i hvert fall. Det er glossy box, Love is in the air. Og sånn der. Det vanlige, korte opp på toppen. Dream up. Livet handler om å ta tid til å finne glede over de små tingene som gir mening i livet. Et sånt lykkelig øyeblikk som kan være enkelt som å slippe opp en ballong i luften for å se den seile og gåre i det blå. Nettopp i dette øyeblikket fylles man av glede, og det gir en rolig følelse på innsiden av å se ballongen fly mot det uventede. Så ikke glem å drømme deg bort og gjøre de små tingene som gjør deg glad. Månens glossy boxdesign har blitt valgt ut av våre glossies over hele verden gjennom avstemning på Facebook. Ballongene representerer drømmer om vi har i livet, og vi vil inspirere deg til å drømme stort og tro på deg selv. Herlige skjønnhetsprodukter som nyanserte Mythic Love Nourish Body Lotion fra Garnier, en spons, en leppepenn fra MeMeMe, øyenbrynspenn fra Elisabeth Mott, en deilig intimvask fra Sanex, og rene tenner ved hjelp av plakker som kan også hjelpe meg med å sette smil på hverdagen, og gjøre den spesiell. Dream up and stay glossy. Jeg tror jeg nevnte egentlig mesteparten av det som var der da, men... Ok, nå skal dere klikke her først. Så...
sånn. Er det her? Ja, da kan vi egentlig bare begynne med denne. Dette er en teamvask. Som jeg egentlig aldri bruker, men jeg vet ikke hvordan det skal fungere heller, for jeg bruker aldri på det. Så da... Hva er dette egentlig? Nei, vi får lese det etterpå. Og så har vi en Garnier-respons, sånn her... Non-greasy, non-sticky. Er dette en body lotion, eller? Ja, lotion. Ja, den er min. Jeg har nesten tom på den andre, så det passer veldig bra. Lukter den godt. Ikke verst. Ikke sånn... Den var bra lukten. Og så har vi en... Åh! Det er sånn her... Tanngreier. Jeg husker ikke hva det er. Men det blir interessant å se. To ganger threads and cleaning effect. Mint flare, fresh and clean feel. Easily slide between the teeth. 28 stykker i denne pakningen. Ja. Det høres ut som denne blir interessant. Og så har vi to. Ja, vi kan passe denne. Dette er Elisabeth Mott, Queen of the Fill. Dette er... Se her. Denne var faktisk veldig fin pakning. Og vet du hva som står her? Det står cruelty free, så da kan jeg kanskje kjøpe ting herfra. Og jeg har aldri hørt om Elisabeth Mortella, så det er sånn... Eller er det hun som synger? Jeg tror det er hun, jeg vet ikke, men jeg har i hvert fall hørt en sang, vet du. Men, nei, det er ikke hun. Det er Bettene, ja. Men i hvert fall, jeg gleder meg til å prøve denne. Den er veldig fin størrelse, så jeg må ha opp i baggen eller noe. Og så har vi en siste ting, nei, vent litt, jeg kan bare lese den for her. Åja, dette er den der, denne, det leser litt mer om den, ja. Og så har vi en siste ting, dette er en leppe. Jeg har ikke peiling hva det er. Den er i hvert fall Playful Peach. Det er en leppestift, eller er det lippløs, eller hva er det? Åh, det er sånn der lipptube. Men sånn ser den ut. Det synes man er veldig bleik på meg, men jeg vet ikke. Eller sånn liten... Ja, nå ser du sikkert ikke. Men ja, det ser ut som det er veldig bra. Nå har jeg i hvert fall masse rengjøring for tenner, og nå har jeg både tannpirker og vininger, ja nå så hvis tennene mine blir veldig bra. Men ja. Jo, jeg måtte lese de også, jeg glemte det. Da har vi, tar vi denne først. Dette er Sanex Intimvask. Det er glossy å ta vare på deg selv. Nye Sanex Intimvask er hypoallergenisk, såpefri, pH-balanse, parabenfri, din teambase gir deg en frisk, beskyttet og behagelig følelse hele dagen. Her er vi Garnier. Dette er Mystic Olive Nourishing Body Lotion, ny lansering. Det er ikke lenge siden for dette throwback-greia. Men nyt av olivenoljens mystiske egenskaper, en umotståelig pleiende formel, men for oppfriskende og deilig duft. Resultatet er nærhet, myk og strålende hud. Og så har vi denne Plackers Twin Trondbøyle med to tråder. Det var kul. Rengjør rakt og enkelt mellom tennene dine og etterla den oppfriskende og deilig minstemak. Kan brukes etter å ha blitt skylt i vannbanen. Åh, så kan du bruke flere ganger. Interessant. Og så har vi denne, dette er Mi Mi Mi. Lip Glide Playful Peach. Lip Glide fra Mi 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 har en superpigmentert formel som kommer i lekkere frisk ferskenfarge med en matt trendy finish. Det er best av alt leppestift og leppepenniet. Halleluja. Interessant. Det er to igjen ting.
Og så den siste tingen, dette er litt bit matt. Queen of the Phil Eyebrow Gel. She got 99 problems, but her brow ain't one of them. Velstelt og velformende øynbryn kan gjøre underverket for ansiktet, følelsene er magisk når du får de perfekte brynene. Du vil elske dem. Ja. Jeg gleder meg veldig til å prøve, men jeg har faktisk veldig mye jeg må bli ferdig med å bruke opp. Så det er sånn, jeg kan ikke gjøre det enda, men jeg skal få gjort det i nærmeste fremtid. Men det var veldig fint da. Jeg trodde det skulle være sånn her valentinegreier, men det var veldig fint konsept. Denne her, så jeg er veldig fornøyd med den også. Og så den siste boksen. Ok, da har vi den vanlige igjen. Det er ganske grei å oppbevare de her, for de er så stødige og sånn. Jeg har brukt veldig mange av de her boksene til å organisere i kleskapet eller i de her hyllene som er bak meg. De er veldig, veldig bra. Og så har vi det vanlige igjen. Og det er et bilde her til meg. Hvem er det? Og det er sånn der litt annerledes papir. Hvem er dette? Face of Beauty. Bare ser vi henne. Denne måneden presenterer vi med stolthet resultatet for initiativ Face of Beauty Mag. Et samarbeid med Global Models for vår magasin i Sverige. Vår covergirl er norske Felicia Noel Donker, en herlig glossjente som utstråler positivitet. Her på produktkortet får du resultatet, og du kan bli bedre kjent med Felicia på hennes blogg. Gå ikke glipp av intervju med Felicia som du kan lese mer om på våre sosiale medier. Felicia er også ambassadør for Global Models kampanje Fuck the Inches, som står for mer skjønnhetsideal i motebransjen. Du kan lese mer om det på siden der, som jeg kan sikkert ta alle tingene nede i kommentar i infoboksen. På tema ansikt har vi denne måneden lagt fokus på produkter og hudpleie. Yes, hudpleie-rutine, det er min ting. Jeg må kjøpe ting. Som gjør deg klar for våren med en perfekt base for sunn og glødende hud. En ansiktsserum fra Hey Honey. En ansiktsmatte fra Unani. Er bare noen gode biter som du kan finne i denne glosseboksen. En fantastisk nylansering fra Palm Olive. Går med Body Butter Wash, en herlig dufteksplosjon som er perfekt å starte dagen med. Du får også Debo Lip med en fantastisk verdenskjent neglelakk som er perfekt for velkomne vår. Stay glossy. Og så har du vanligvis det, der det står hva du får i pakken og liten informasjon. Men det gjør jeg på slutten. Da har vi den. Nå skal jeg også få æren av å se på, som alltid. Ta-da! Okay. Dette som fanger oppmerksomheten er denne her. Dette er Palm Olive Gourmet Strawberry Touch Body Butter Wash. Ja, det lukter. Det lukter sånn tyggis. Det var bare tyggis. Jeg gleder meg til å bruke den. Og så har vi Hey Honey, god morgen. Dette er facial serum All Day Nourishing. Ja, det betyr at jeg kan bare bruke den om morgenen. Nattkrem også kan det være. Ja, jeg er spent på hvordan. Dette var. Det er sikkert bare å prøve, men likevel. Vi får se hvordan det går. Da har vi en liten mini her også. Dette er Thank You Later, Thank Me Later, Eye Primer. Jeg gikk det bare mått igjen. Så koselig. Og så har vi en Look Good, Feel Better, Supporting Woman with Cancer Studio T. Perfect Liner. Ok, jeg vet ikke hva det er. Jo, det er. Dette er. Hvor er det fra? Men i hvert fall den er cruelty free da. Det er bra de her. Jeg er litt mer nøye på de med cruelty free. Ok, det er en bra greie. Ser det ut som. Ikke så veldig flink til det, men vi får se hvordan det går.
Jeg må lese gjennom det etterpå. Jeg skjønner ikke hva det var. Og så den siste. Det bare kommer den inn igjen. Dette er denne Unani Dermo Defense Face Mask. Ja. Nå kan jeg lese gjennom hva som står her. Men jeg først begynner med Unani da. Dermo Defense Face Mask. Ansiktmasken fra Unani holder din hud nære, hydrert, mens den i sin tur effektivt fjerner urenheter. Brukes 1-2 ganger i uken på et rent ansikt, la den virke 10 minutter og rent deretter med vann. Da har vi en palmolive gourmet lansering. Nyt av denne nye dessert-inspirerte bodybuilder fra Palmolives nye serie gourmet, som gir deg en herlig og velpleit følelse mens du dusjer. Inneholder naturlige ekstrakter og fruktgivende ingredienser. Det blir interessant. Og så har vi denne Tank Me Later. Der var du. Tank Me Later Eyeshadow Primer. En lett og vanntett primer for øynskyggen som glatter ut huden og gjør den lettere å legge sminken. Primeren sørger for at sminken sitter bedre og lenger uten skjoldete resultat. Så har vi denne Studio 10 Brow Lift Perfect Inliner. En munnspenn og highlight i ett. Så kult. For lekkere definerte bryn, for hver øyenbrynspenn som Studio 10 selger, donerer de et hele overskuddet til kreftorganisasjonen Look Good, Feel Better. Veldig bra. Og så en siste. Dette er Hey Honey Good Morning Honey Silk Facial Serum. En lett og luksuriøs fuktighetsgivende serum som beskytter og jevner ut huden og gir en fin glød. Inneholder nærende ingredienser som honning, tynn ved, olje og vitamin E. Dette tipper jeg ikke er originalstørrelse. Det står ikke engang. Jo da. Dette er bare halvparten, men det var en god størrelse. Sånn. Nå har jeg gått gjennom alle tingene. Sånn, det var alle produktene og videoene. Eller. Jeg vet ikke hvordan det skal fungere. Altså, nå kommer sikkert denne videoen til å bli delt opp i mange forskjellige biter, så jeg håper du greier å følge med. For jeg tenkte å gjøre sånn part 1, part 2, part 3, eller bare part 1 og part 2, for at jeg kunne gjøre sånn forskjell selvfølgelig eller et eller annet. Fordi denne er bare lenge, og jeg kan ikke ha det så langt på en video, for da blir det bare, dere mister interessen, og det vil ikke jeg, så. Men jeg håper du likte denne videoen, og da snakker vi snart. Ha det!